Ja, hva heter du, Thomas? Jeg er Thomas Borge. Jeg er leder i Østmarka idrettslag, som ble startet av Vidar. Ja, det var i 93. Vi har gode tilbud til barn i Lørenskog, som blir sviktet litt, føler vi. Altså, det kan være ulike årsaker. Men rus, omsorg, kriminalitet, det er liksom faneplakater for oss som er viktig også å forebygge når vi ser at barna er i ferd med å skli ut litt. Og der samarbeider vi veldig bra med skolene. Nå er mye av det vi forebygger mot, er det å sitte inne, sitte stille. Og, ja, og få barn ut og leke er det vi jobber for nå. Nå har vi jo disse Tahire-lekene som vi ruller rundt, som vi har holdt på med i Lørenskog i 3 år, og som vi nå skal ta ut av Lørenskog. Og det er aktivitetsdag for barn og skoler rundt omkring. Så det er en hel dag med aktiviteter, hvor også elevene blir kjent med Tahir Hussein og hans historie, og hvordan han får til ting, selv om han er blind. Målet faktisk, gjennom det Thomas sa nå, med Tahir-lekene, det er at barna skal gjøre hverandre gode, gjøre hverandre glade, gjennom aktivitet. Og det føler vi faktisk fungerer. Vi får jo vise hva vi får til, og jeg tror vi også viser at gjennom det, at andre også kan få til det samme. Mm. At det er ikke så mye som skal til for å få satt i gang prosjektet, da. Nå er det skolen som har blitt vår viktigste samarbeidspartner. Og før så var det ikke så enkelt, for idretten slåss om elevene, og når 54 idrettslag skal banke på døra til rektor, så blir det nei. Men med et godt prosjekt og gode verdier, og man ser hva vi kan få til gjennom at den reservebenken skal brennes. Alle barna de stiller på samme linje, blanke ark. Så det er klart at politikerne også ser verdien av det vi gjør. Vi har hatt veldig gode dager i Lørenskog, i hvert fall de gangene vi har arrangert disse lekene. Og det er jo det vi håper å nå ut til andre med. Så det er jo målet da, å få mange, mange tusen gjennom som har vært med på Tahir-lekene, og som da blir kjent med Tahir og hans verdier. Og våre verdier. Du må først vite hvorfor du sier ja til et tillitsverv. Og det viktigste for meg er at barna de gleder seg til å komme ofte på trening og være i aktivitet. Men da må han lederen som står der sånn, han må skjønne at det er like viktig om du skyter ballen 10 meter over mål enn å få den i mål, for å si det sånn. Og det klapper på skuldra hvis det uteblir. Når resultaten også forsvinner, så har barna forstått at idretten er en plass hvor det er kun for de beste. Og det er ikke bra.